Det går ikke an! Gi faen, fiskepil, eller så... Jeg skal anmelde deg, fiskepil! Slutt! Slutt nå, dere to, eller så skal jeg faen meg anmelde dere. Jeg nesten skulle gå opp med nyhetene med det her, egentlig, Arve. Ja, til NRK? Ja, så burde du egentlig gå med. Mm. Du har streamet, alle de årene du har streamet, har du blitt mobba. Og at du burde bli slutt med å mobbe andre på nettet. Driver Saltnes på igjen nå, da. Ja, han er så jævla mobber. Saltnes, kom hit, din jævla... Mobber! Jeg tror at jeg leter ja, din jævla mobber. Jeg driter i hvert fall på den der jævla fiskebilfuren. Nå hadde jeg drept deg igjen. Bare den da. Saltnes, du driver trollet og plager meg! Så du er utvist fra simmen min! Ta det! Jeg vil ikke se deg mer! For mine øyene mer! Du sier ikke sannheten, nei! Du er full av løgn og bedrag! Samme av det, du er full av løgn og bedrag! Åh, ingen har spurt deg! Det er sikkert straffbart, men Arve har ikke skyldig med det. Nei. Ikke de negre her, Arve, jeg vet ikke. Var det noen negre i begravelsen? Hysj! Tror du negre liker? Bare gå med politiet med det, men de kommer til å se at det er redigert uansett. Ja. Jeg er synlig. At det er videoredikert! Jeg er ikke noe rasist. Pass munnen, deres! Mhm. Du må bare fortsatt å drepe fiskepil og ædre. Fuck. Jeg driver og dreper det, jeg. Ja. Ammelokker, altså. Til helvete. Feil navn, fiskepil. Du, si... Faen meg, ikke feil navn, altså. Der blir du blokkert. For evig og alltid. Ha det! Jeg må få meg å finne veien ut, da. Men det er jo litt av en vanskelig...